Yeah. Som singer-songwriter så er det veldig viktig at man er til stede i drømmene sine. I drømmene mine så er sangene mine bare små klumper med smør. For meg er det å skrive sanger det samme som å puste. Ja, det var vakkert. Det er veldig mange som sier til meg sånn, Amanda, du er så rar. Men jeg er ikke alltid det. Noen ganger så er jeg bare hjemme og ser på TV og strikker et skjerf til trærne i hagen. Å være singer-songwriter, det handler om å leve av lidenskapen sin. Det er det som er så rart med musikk. Det er liksom både en lidenskap og en jobb. Jeg har aldri likt å bli satt i bås som en singer-songwriter. Jeg føler meg mye mer som en songwriter som synger sine egne låter. Mm-hmm. Så sånn sett så er jeg vel kanskje egentlig mer en songwriter-singer. Mm-hmm. Ja. For oss er det veldig viktig å være til stede i drømmene våre. Kan det hende at det er drømmene som er virkeligheten, og virkeligheten som er drømmene? For vi vet jo egentlig ingenting. Det kan jo være at jeg egentlig er deg, og du er meg. Og jeg ser på meg selv gjennom dine øyne. Ja. Det handler om å sitte her i vinduskarmen og bare se på folk. Når jeg ser folk, så ser jeg en historie med to bein. For meg så blir det veldig begrensende å måtte forholde seg til ord. Det er så få av dem, og så veldig mye som jeg vil si. Men heldigvis, selv om det finnes få ord, så finnes det jo milliarder av lyder. You are the singer, singer, songwriter. Songwriter, singer, I have never seen the rain underneath my umbrella. It's always dry. Altså, vi singer songwritere, vi klarer jo nesten ikke tenke uten at det blir til en sang. Drinking tea from very big cups. Vi kan ofte gå bare gatelangs i flere timer og lete etter god akustikk. Noen mener jo at vi er rare fordi vi tar beroligende skumbad i melk for å smøre stemmen fra utsiden. Men hvem er det egentlig som definerer hva som er rart? Ja.